Champagne og kava kan sprike ganske mye i pris, men er det like stor forskjell på smaken? Og ikke minst klarer den gjengen her inne å skille billig og dyrt. Det skal vi teste nå. Så går jeg bare rett inn, liksom? Uhøflig og sånn? Jeg tror det, ja. Mm. Ta imot Solveig Marstad! Dere tror hjelper deg selv. Hallo, god kveld. Jeg går sammen med dere. Så gøy! Selveste Solveig Barstad, Ingar. Altså, da, snakk om å være starstruck. Altså, når jeg blir så starstruck når jeg møter sånne... Celebriteter. Sånne TV-personligheter, at jeg var helt sånn... Wow, for hun har jeg alltid hatt så sans for. Hun er sånn real måte hun ser på. Det skal vi ordne opp i liksom, for dere forbrukere og sånne. Er så troverdig alt hun gjør. Ja, ja. Råstilig drakt hun så flott. Nei, det var virkelig hyggelig. Det var en overraskelse. Ja. Ofte tror vi at... Høy pris er god kvalitet, eller at det smaker veldig mye bedre og sånn, men det er jo ikke gitt. Nei, det kan jo hende at en synes at den billigste smaker best. Yes, takk. Nå lurer jeg jo litt på liksom, hvor gode dere er liksom, til å sånn blindteste ting, da, for det er en ganske krevende øvelse, egentlig. Ja. Jeg har aldri vært med på det før, jeg. Det er det verste, vet du. Gjestene skal altså rangere boblene fra dyrest til billigst. Riktig rangering er 2, 3, 1. Så her gjelder det å bruke smak- og luktesensene. Og jeg ser på Vanda, nå sliter du noe kraftig, skjønner Vanda. Jeg drikker jo ikke bobler. Jeg liker jo nesten ikke bobler. Jeg liker vin. Hvordan smakte det, Vanda? Det var tre vonde smaker, men det var jo sånn tydelige smaker. Så det var ikke sånn at hvis jeg drakk den ene, så glemte jeg smaken på den andre. Nei. Men det var ikke godt. Det blir for bittert, da. Dette her både lukta og smakte dårlig nok av det. Fint, ja. Ingar, er du glad i champagne? Egentlig ikke. Er det slags folk jeg har fått på besøk her hjemme? Hva var taktikken din, Olav? Jeg tenkte ikke så mye hva som var dyrest. Jeg prøvde å tenke hva jeg syntes var best, og da lukta jeg på det først. Ja. Og så syntes jeg, tror det var to og tre, det syntes jeg lukta helt forferdelig. Så de lagde vekk først. Okay. Og så tok jeg en, den syntes jeg lukta best. Mm. Og så smakte jeg, den smakte best, og de andre var dårligast. Ja. Var det greit da? Ja. Synes man bare får skallebank når det er bobler og alt. Er vi klare? Det er null poeng. Var alt dette champagne? Det er det første spørsmålet til deg. Jeg er ganske sikker på at nummer én ikke er champagne. Han har rett, altså. Er det sant? Yes. Og den synes jeg var best, nummer én. Nei. Hva er med deg, du som dårligste? Nei, jeg har jo det samme som deg, da. Jeg har champagne den beste på treeren, og så toeren, og så eneren. Ja, men du er kjempeflink. Nei. En, tre, to. Jeg har satt treeren på den dyreste, fordi det er den som smakte verst. Nei, men gi deg, ja. Toeren er den dårligste. Ja, toeren var den billigste for meg, da. Trodde jeg. Okay. Den dyreste champagnen var det altså ingen som tok. Det er eneren. Var det toeren? Toeren. Og med det er Arve og Ingar nærmest å vinne konkurransen. Kjære venner, premie. Det er jo helt en klar selvfølge at Vanda har vunnet en pose sure føtter. Det er det sureste som finnes. Vær så god. Nå får jeg litt dårlig samvittighet. Tenk litt raust. Tenk at det er gøy alt. Jeg har for veldig lenge siden skrevet en bok som heter «Så dumt at bare en politiker kan ha sagt det». Den og den vant du. Vær så god. Den matcher kjolen din. Ja. Det er helt nydelig. Og så, altså, siden jeg deler ut premier, så har jeg passet på at jeg selv får en premie jeg liker. Men du kan få lov til å velge lakris med melkesjokolade og havsalt, eller lakris med melkesjokolade og lakrispulver. Jeg tar den. Ta den. Ja. Herlig. Tusen takk. Du vant, Ingar. Det er stort. Jeg liker det. Det er sjelden jeg vinner. Altså, jeg vant mye som barn. Da vant jeg mye på sånne karuseller og sånn. Kom hjem med kofferter og telt og masse sånn. Mutteren synes det var så rart. Men jeg begynte med tipping og lotto og sånn. Ikke et vakinærhet. Nei. Så jeg, de få gangene jeg vinner, jeg vant på sånn vinlotteri på teatret her forleden. Og da ble jeg nesten sånn at det begynner å gråte ut. Det blir så glad for når du får en sånn svær flaske. Jeg glemmer at du har betalt 600 kroner i sånne lån. Men det var min. Ja, tusen takk. Det er en fantastisk følelse det å vinne.